skikkelig på oppvarmingen da. Det er solen, ja. Det er barna som drar. Dette med hopp hadde aldri jeg kommet på hvis ikke eldstemann hadde sagt at han ville begynne å hoppe. Ja, ungene synes det var kjempegøy i fjor, og like gøy i år, så nå er de litt mer selvstendige også, så nå har jeg meldt meg på sånn trener 1-kurs. Jeg skal være der nå, og for 2 minutter siden. Hvorfor har du gjort det? For å kunne føle at jeg har litt mer å fare med når ungene hopper, sånn at jeg kan veilede på ting som kanskje er riktig, stedet for å si ting som er feil. Hvordan er det å være på hoppcamp? Det er bra. Vi har det kjempefint. Det er jo helt ypperlig her. Har du vært der før? Var det i fjor? Det var like fint da. Det er akkurat det samme. Skikkelig fint for unga dette her. Så her er det nok mange som kommer til å gjøre mye fine hopp og kanskje gå opp noen bakker. Så tror jeg de har utbyttet. Hva tror du ungene koser seg? Ja, uten tvil. Det vet jeg. Det gjør de. Du har noen her selv? Jeg har en med her, ja. Han er, synes det er kjempemoro. Vi var her i fjor, og da skulle hit i år, og nå var mulighet. Det er første gang jeg hopper i så stor bakke der. 9 år? 9 år. Debut 20 meter i plass. Er det pulsen går opp, eller? Nei. Du er rolig? Jeg er veldig rolig. Ja, kjempesprekk. Det gikk bra nå. Du er fornøyd med han? Veldig fornøyd. Hi players, so we are running K-Trust on the thrusters. Then you don't need that. Yeah, then you don't. So, yes, you still gonna need this cable back into the simulator.